Det jo et prosjekt som ganske unikt i vår historie, og så skal vi jo også på veien med det nå i januar-februar, så vi gleder oss til det. Det blir nytt for oss også. Pål, hvordan var det å dra fram disse gamle låtene og skape det litt på nytt da, på Sunnmørskysten? Jo, det var faktisk veldig kult. Det låter som kan gjøres på veldig mange forskjellige måter. Nå har vi liksom spilt dem liksom ballpark i en versjon i veldig mange år, så dette her så det ga oss en ja, det kult å høre de liksom, på en helt annen måte. Strippa ned og litt mer fokus på teksten, kanskje. Strippa ned, Morten. Hvordan var det å strippa ned? Og dressa på nytt, vil jeg nok si. For det ikke alt som strippa ned, men det starter med at vi tar det ned til et slags nullpunkt. Og så det bygd opp igjen på en måte hvor vi føler oss i utgangspunktet fri til å angripe hver låt på nytt. Det har vært en veldig fin prosess, for det ikke grenser for hvor mange måter du kan arrangere en låt på og velge å presentere det. Men for oss så ble det jo veldig tydelig hva som fungerer og som fortsatt oppleves som oss, som a-ha. Og hva vi ikke kan gjøre. Det har vært kampen vi har stått i nå. Da. Det har vært veldig bra for bandet rett og slett, å se vår identitet på den måten. Mange flotte gjesteartister. Jo Nesbø var litt skuffet at ikke han hadde blitt ringt. Hva skjedde der? Vi ringte, men han tok ikke telefonen. Det en fin blanding av folk som vi hørte på når vi startet som band, egentlig, og folk som sannsynligvis ikke engang var født på det tidspunkt. Så det et poeng for oss å også vise hva Norge har å by på. Så vi har jo da Ingrid fra Highasakite, som kanskje også blir vist for et publikum som ikke foreløpig vet hvem hun og det jo alltid hyggelig. Og så Echo the Bunnyman, vokalisten der, det et band dere hørte mye på, eller? Ja, jeg gjorde ikke det som det kom senere for meg, men jeg vet at Pål og Magne kjente godt til dem fra før. Når jeg ble 18 år, første konserten jeg gikk på var Echo the Bunnyman. De sto liksom uten lys med ryggen mot publikum. Det var veldig tøft. Det var veldig tøft. Jeg tenkte, I can do this. Hvor var det? Det var på Pilen, tror jeg det het. Så det ble sagt, ikke sant? Dere drar frem artister som har hørt på dere, men som også dere har hørt på? Ja, altså det veldig ok, på en måte, og også Alice in Wire, det var, når vi kom til England så hørte vi veldig mye på Yazoo, liksom den blandingen av synt med blues og greier, og sånn, så det var et album som var veldig inspirerende for oss. MTV har selvfølgelig vært veldig viktig for dere. Det litt sånn payback time til MTV når dere gjør dette her nå, eller hvordan ser du på det? Jeg har ikke tenkt på det på den måten før du spør nå, må jeg innrømme. Men det klart, vi har jo vokst opp i samme periode som MTV gjorde. Det startet samtidig, mer eller mindre. De var jo ikke definert ennå når vi startet, og så kom det til, akkurat som vi gjorde. Så vi deler mange av de samme åra. Det gjør vi. Payback jeg ikke sikker på om jeg vil kalle det. Men det har vært forsøkt å få til dette av forskjellige krefter i mange år, og det har slipped through the cracks, kan du si, frem til nå, som vi da endelig har fått gjort det, og det har vært en veldig interessant greie, rett og slett.